Gabriel Scott ble født i Edinburgh i Skottland, men i 1883, da Scott var 9 år gammel, flyttet familien til Høvåg. Scott bosatte seg i voksen alder på Tromøya utenfor Arendal sammen med sin kone Birgit, hvor han ble boende til sin død. Hans liv var fylt av gode stunder og tragedier, og hans forfatterskap inngikk ulike litterære perioder. Hvordan har forfatterens liv gjenspeilet seg i hans litterære verk? På en sørlandstur for nyling passerte en av våre fotografer Arendal og fikk anledning til å avlegge et lite besøk hos vår store dikter Gabriel Scott i hans koselige hjem på Tromøya. Her er han ute sammen med sin frue og ser om ikke solen snart skal bringe noen vårtegn. Best liker han seg inne ved skrivebordet, hvor han i ro og fred kan stelle med sine litterære sysler og kjele med bestevennen. Og til slutt en stille siesta eftermiddagen. Gabriel Scott bodde i ung alder i Leith, Skottland, fordi faren som var prest hadde fått jobb i sjømannskirken. Dette var et område preget av fattigdom, og murhus, asfalt og lite natur dominerte. Det var derfor en stor glede for Gabriel da familien bestemte seg for å flytte tilbake til Norge og bosette seg i Høvåg i nærheten av Lillesand. Gabriel begynte nå å stifte bekjentskap med det sørlandske landskapet som i stor grad skulle komme til å prege hans forfatterskap. Foreldrenes begeistring for litteratur og musikk smittet over på Gabriel. Hans interesse for jakt og friluftsliv beholdt han gjennom livet, noe vi tydelig så i bøkene vi har lest. Inniblant glir ålen omkring, fet sølvål med spist hode og bredflabbet paddeål med gullskinn på buken. 1, 2, 3, 4, 5, forlate meg! Her er ikke 11 stykker, og det på en arms lengde omtrent. Da Scott debuterte som forfatter i 1894, hadde verken hans klare nyromantiske trekk, og han lot seg inspirere av forfattere som Jonas Lie og Sigbjørn Obsfelder. Scott levde to slags liv på denne tiden. Et på Sørlandet med jakt og fiske, og et i hovedstaden Kristiania som nyvermet medlem av bohemen. 28. juni 1914 avfyres skuddene i Sarajevo, og Første verdenskrig er et faktum. Scott går nå inn i en mørk og dyster periode av sitt liv. Kona Ellen er blitt syk, og den økonomiske situasjonen er nå kritisk, ettersom krigen fører til at han ikke mottar penger fra boksalg i Tyskland. 17. september 1914 dør kona Ellen, og Scott får nå eneansvar for sine 3 sønner. Året etter kom Scotts virkelige gjennombrudd ut. Jernbyrden er en roman om Jan Vibe, en sterk, men ensom og depressiv skikkelse bosatt på Sørlandet. Jernbyrden er en naturalistisk roman med mørke og dystre beskrivelser av livet til Jan Vibe og hans kone. De lever i likhet med hva Scott gjorde på denne tiden i stor fattigdom. Kona til Jan Vibe er i tillegg syk, og boken ender tragisk med hennes død, slik som Ellen Scott gjorde året før. Livet til karakterene i boken er sterkt preget av determinisme. Og i bok nummer 2 følger vi livet til Jan Vibes sønn, Ruben. Den 4. mars 1917 inntreffer en ny tragedie i Scotts liv. Hans 14 år gamle sønn Elg dør brått og uventet av hjerneinnbetennelse. 13. mars mottar William Krag et brev fra forfatteren. Da min far døde, sa Elg til min mor at han kom til å dø før henne. Han var 5 år da. Er det ikke rart, og mer enn rart? Han gjentok det meget bestemt, da hun mente at hun som gammel ble den som døde først. Og så er det skjedd som han sa. Og jeg står igjen og skjønner ingenting. Ønsker bare at jeg trodde på et liv utover dette. Nei, Gabriel var vokst opp på en prestegård med en far som var prest, så det er klart han hadde et forhold til religionen, og som liten så var han nok, hadde han nok en barnetro, og så vokste han opp og ble en selvstendig herremann som så at kirken ikke bare gjorde godt, og
særlig prestene, som bidro til å undertrykke folk. Så han hadde ikke noe til overs for prester. Så han trodde på kjærligheten og Gud i alt. Altså panteisme heter det. Gud er i alt. Kristendommen som kjærlighetens evangelium, det hadde han veldig tro på. Og det ser du selvfølgelig i kilden, som er en slags hyllest til naturen og... Året er 1918, og verdenskrigen går mot slutten. Christian Krog og familien bor hele sommeren i et pensjonat i nabohuset til Mågereire, der Scott bor med sin nye kone Birgit, og familien Krog er hyppige gjester hos forfatteren. Scotts mål er det samme som før, å skrive én bok i året. Den må være ferdig noenlunde tidlig om høsten, slik at den er klar til det viktige julesalget begynner. Scott er nå godt i gang med Kilden, boken som skulle bli Scotts mest berømte. Kilden handler om fiskeren Markus, en fattig fisker som lever et enkelt liv i pakt med naturen. I likhet med Jan Vibe er Markus en enkel og enfoldig karakter. Kilden er en bok med både ulikheter og likheter med Jernbyrden. Jernbyrden er en naturalistisk roman med dystre beskrivelser og tragiske skjebner. Kilden derimot har mer nasjonalromantiske trekk, og beskrivelsene er lyse og lette med en munter undertone, selv om karakteren Markus, i likhet med Jan Vibe, er fattig og blir holdt utenfor samfunnet. Handlingen i bøkene er ytterst enkel. Det er ingen stormende konflikter, intriger eller nærgående sjelegransninger. Scott følger stillferdig hovedpersonene i deres små gjøremål fra dag til dag, og langsomt lar han leseren få ane storheten i det små, rikdommen i det fattige og mangfoldigheten i det enkle. Det er åpenbart at livet har hatt en stor innvirkning på hans verk. Scott skrev ikke bøker som var i ett med samtiden, og lot gjerne handlingen foregå et stykke bak i tiden. I perioden Scott skrev på, var samfunnet sterkt preget av borgerskapets framvekst, og den industrielle revolusjonen hadde skapt en stor, rik middelklasse som dominerte. Det var ikke så nøye hvordan du selv var innvendig, bare du holdt fasaden i orden. Fine klær og pene manerer var viktigere enn en ekte karakter. Man gikk i kirken hver søndag, men det var ikke så viktig med religionen de andre dagene i uken. Denne overfladiske livsstilen stred imot Scotts tanker om hvordan et samfunn burde være, og det var nettopp disse tankene Scott ville formidle. Han var en utrettelig forkjemper for de små og undertrykte i samfunnet, og budskapet i hans diktning er like enkel som personene og handlingen. Du skal leve ditt liv i enkelhet, nøysomhet og ærbødighet. Da fyller du din plass på jorden, og da blir du lykkelig. Våren 2011 fant vi et brev. Et brev spikret fast til gulvet under skrivebordet der Scott skrev sine bøker. Flere tiår med slitasje har gjort den grønne blekkskriften uleselig. Hva han skrev får vi nok aldri vite. Men muligens var dette et ønske og et håp om hvordan vi bør fylle vår plass her på jorden.